Hey, velkommen til en ny Nobs-video. Det er overskrift, som siger. Det er sådan lidt. Svete. Passes of NSW. Ja, det er jo godt, at jeg spiller det. Vi kan jo lade den i dag sammen. Ja. Jeg kan tænke, hvor lang er bussen? Den er kort af bussen. Det er den her. Jeg bare kan sige, bussen for den pistolen. Da, vi kjører ut til det bussen da. Blå og hvite, den er ikke gul. Nei, ikke gul. Men da. Det er et busspiller oppe som er veldig realistisk. Altså det realistiske hjulet så. Og så må man starte bussen selv og så. Det er riktig coolt, jeg elsker det. Ja, når man setter ting, har man rett det her? Nå starter bussen, så jeg skal ut til å vite mer. Bussen. Så. Stenger du den også. Så. Så høyer bussen, jeg kommer til å tutte på den der. Så, og så, og så. Nå kjører vi. Så det er det. Ja, vel da. Ja, jeg elsker det. Dette er litt god. Ja, jeg skal kjøre litt til den. Det er så god. Så fall som heter, personen som heter Southern Terminal. Och därifrån ska vi köra en linje med 700. Den känner sig i titeln. Så går vi mellan Southern Terminal och sidan är klart. Den linjen ska jag köra fram och tillbaka. Den här. Nu ser vi på raspet. Så det blir rätt. Så här är bussen. Upp här. Med mig eller? Jag tror det är det, vi kör.
بتنكره. Ah, come se ne fosse in casa, certo, ma io invece il punto, come se non lo sapete mai, come se quello che adesso. Io ho lasciato mai effetto, ma tutto sono, i guri al fondo.
Hose. So. Ok, gut, passant. So. Da haben wir wieder eine Schöne. Aha, wo wir leben sind. Hier noch ein bisschen. Was ist das Interview? Linie 500 Meter. Sehen Sie das? Sankt Albanon. Ok. Her, ok. Sehen Sie klar. So. Ich bin ein Prüfer. Like, kommentieren und teilen. Sehen Sie das nächste Video. Ich sehe Sie. Hallo.